brother needs to come home. I must hold on to my hope. He and all of the hostages need to be home. Broren til Lee Siegel er et av gislene som fortsatt kan være i live på Gaza. I går deltok Siegel i demonstrasjonene mot statsminister Benjamin Netanyahu etter at 6 gisler ble funnet drept. Regjeringen i Norge har snakket for lite om gislene og 7. oktober, mener Høyre. I går var det storstreik og demonstrasjoner i Israel. Mange er sinte for at statsminister Netanyahu ikke har fått til en avtale om utlevering av gislene som fortsatt lever. Hamas på sin side sier de har gitt nye ordre om hva som skal skje med gislene hvis israelske styrker nærmer seg. De kommer tilbake til familiene sine i kister, sier en Hamas-talsmann. Velkommen utenriksminister Espen Barth Eide og leder av Stortingets utenrikskomité Ine Eriksen Søreide fra Høyre. God morgen. Jeg hadde egentlig tenkt til å begynne med å spørre dere om hva protestene i Israel kan få å si for Netanyahus vilje til å inngå en våpenhvileavtale. Men så holdt han en pressekonferanse i går kveld, som kanskje var et svar på akkurat det. Han står fast på at Israel må ha styrker på grensa mellom Gaza og Egypt for å ha full kontroll med alle som kommer inn eller ut av Gaza. Det nekter Egypt og Hamas. Barth Eide, hvordan vurderer du nå sjansen for en våpenhvile etter det Netanyahu sier? Etter den talen mener jeg at det er tydeligere enn noen gang egentlig, at han egentlig ikke ønsker en våpenhvile nå. Dette er et standpunkt som ikke bare jeg har og mange av mine kolleger internasjonalt, men også lederne for Mossad, sikkerhetsagenten Shin Bet og det israelske forsvaret har gitt uttrykk for flere ganger, at han, Netanyahu, altså tilfører nye krav inn i forhandlingene som gjør dem vanskeligere. De har rett og slett klaget over oppdraget de har fått. Og jeg tror at når han sier så tydelig at han vil ha en full militær seier over Hamas, der Hamas nærmest blir borte, at han stiller et mål som sannsynligvis er umulig å oppnå, og risikoen er da at de gjenværende levende gislene aldri vil komme ut. Og det er en katastrofe, fordi at det er et fullstendig brudd på alle rettsregler å ta sivile gisler. Akkurat som mye av den militære innsatsen som Israel har gjort mot Hamas har brutt med grunnleggende prinsipper i krigens folkerett. Begge deler er dypt forkastelig. Men problemet nå er at den eneste måten å få gislene ut på er gjennom en våpenhvile. Det er en av grunnene til at vi har vært så opptatt av at vi må få til en våpenhvile nå. Både for at det skal bli fred for et svært plaget folk i Gaza, men også for at gislene skal kunne komme hjem til familiene sine. Eriksen Søreide, hvorfor sier Netanyahu det han sier? For Netanyahu tror jeg dette nå først og fremst handler om egen politisk overlevelse. Han er jo fullstendig klar over at de partiene han har inngått i allianse med, som gir den mest ytterliggående israelske regjeringen jeg tror man kan huske, de vil jo motsette seg en våpenhvileløsning. Da vil de stemme mot, gå ut av regjering, og da mister regjeringen flertallet sitt. Og for Netanyahu så er den politiske overlevelsen ekstremt viktig. Det presset som USA nå legger på Israel mener jeg er viktig og nødvendig. Nå har jo Biden og Harris signalisert at de nå kommer til å legge fram et nytt utkast til en våpenhvileavtale, som er en slags take it or leave it for Israel. Og jeg tror ikke man skal undervurdere hvilken kraft også denne saken har inn i den amerikanske valgkampen akkurat nå, og det er nok også en av grunnene til at amerikanerne fortsetter å legge presset på. Og samtidig så ser de jo, og har jo også mange amerikanske borgere blant gislene, som de selvfølgelig har et sterkt ønske om å få ut i livet. 6 israelske gisler er funnet drept, kidnappet av Hamas 7. oktober i fjor. Eriksen Søreide, hvorfor mener du Barth Eide har snakket for lite om 7. oktober og de israelske gislene? Det skal jeg svare på veldig snart, men først så tror jeg det er viktig å minne om at i Midtøsten-politikken så står Høyre og Arbeiderpartiet hverandre relativt nært. Vi har i vekslende regjeringer over 30 år forfulgt mye av den samme politikken, få til en tostatsløsning, være prinsipielt for en anerkjennelse av Palestina, bidra til å hjelpe palestinerne og bidra også til at Israel kan få sikkerhet. Kritikken vår av Israel har vært klar og tydelig. De bryter folkeretten i det de nå gjør på Gaza. Samtidig så har de jo også en rett til å forsvare seg mot et terrorangrep, men det må skje innenfor folkerettens rammer. Og jeg tror nok at noe av det som
har oppstått de senere månedene, er en følelse på israelsk side at Norge ikke har tatt sikkerhetsutfordringene tilstrekkelig på alvor. Det har jo også tidligere ambassadør Kåre Aas vært opptatt av å understreke. Og det betyr at når vi skal kritisere Israel, så tror jeg de lukker ørene for den kritikken. Og kritikken blir jo ikke mindre av at man samtidig anerkjenner traume 7. oktober og snakker om at gislene må løslates, fordi det er altså så sterkt og så dypt i Israel nå at det går også på tvers av politiske partier. Men det mener, det mener du Barth Eide ikke gjør? Ja, jeg mener det ikke har vært nok fokus på de få setningene som ofte skal til for å få til en dialog om det som er den veldig tydelige og helt nødvendige kritikken av det Israel driver med. Men, og der mener jeg at vi har skilt oss litt fra andre land. Det betyr jo ikke at den kritikken blir noe svakere når man samtidig anerkjenner at det Israel opplevde 7. oktober, og som de for så vidt fortsatt opplever med at Hamas holder gisler, det er et nasjonalt traume som israelerne har vanskelig for å både begripe, og som stikker mye dypere enn denne regjeringen, og det mener jeg det er viktig å huske på, for jeg mener man mister et viktig perspektiv hvis man tenker at dette bare er Netanyahu. Dette har stor tverrpolitisk støtte, også kritikken av Norge. Men jeg er dypt og grunnleggende uenig at ikke vi har lagt vekt på både å fordømme terroren 7. oktober, Hamas som stod bak den terroren, og gjentatte ganger, både åpent og offentlig, men også gjennom mange andre prosesser, jobbet for at gisler skulle bli løslatt sammen med de vi samarbeider med i regionen. Det er helt uakseptabelt å ta sivile gisler, og det har vi vært krystallklare på hele tiden. Men så har Norge tatt en veldig tydelig posisjon på at Israel har gått langt over streken. Det er riktig at de har rett til å forsvare seg, det har vi også sagt uendelig mange ganger. Men det er grenser for maktbruk, og de ligger i det vi kaller humanitærretten. Og vi var blant de første vestlige landene som sa fra om det. Nå sier omtrent alle vestlige land det. Vi sto opp for UNRWA, denne FN-organisasjonen, da veldig mange vestlige land trakk seg. Nå er praktisk talt alle tilbake. Vi har også brukt de internasjonale domstolene veldig tydelig, for å si at de er til for å brukes, både den internasjonale domstolen i Haag og den internasjonale straffedomstolen, og vi mener skal kunne dømme i spørsmål om både Hamas og Israel sine overgrep. Og dette er riktig at det provoserte den sittende israelske regjering, som Eriksen Søreide sier, er den mest ytterliggående i historien. Men snakker hun ikke sant når hun anklager deg for å ikke nevne 7. oktober? Ikke snakker sant. Jeg sier jeg er uenig i at ikke vi... Jeg mener at det er hundrevis av referanser til at vi både har fordømt 7. oktober og vært opptatt av at gislene skulle komme løs. Men det kan ikke være sånn at hver gang noen hundre palestinere er blitt drept av Israel, så må man alltid nærmest rituelt minne om at også 7. oktober var fælt. For det var det jo, det har vi sagt gjentatte ganger. Og det er noe som denne sittende regjeringen i Israel har vendt seg til, at hvis ikke du har balansert i hvert eneste utsagn, så er du for den andre siden. Det er jo helt feil, det er helt uenig. Og Erna Solberg gikk jo så langt, altså Ine Eriksen Søreide, partileder i Arendal i partilederdebatten, at hun sier at fordi Israel har reagert som de har gjort, så viser det at det var feil å anerkjenne Palestina. Vi visste at Israel ikke ville like det. Vi mener at vi gjør det fordi det er riktig. Og noen ganger i utenrikspolitikken må man gjøre det som er riktig, ikke bare det som er behagelig. Jeg tror nok alle som følger norsk og internasjonal midtøstendebatt forstår at veldig få ting er behagelige i den diskusjonen. Det er veldig komplisert, og det er en stor andel dilemmaer som enhver sittende norsk regjering og enhver annen regjering må ta stilling til enhver tid. Og spørsmålet om anerkjennelse er jo interessant, fordi det har relativt stor politisk oppslutning på Stortinget. Det er vel kanskje noen partier som har vært skeptiske. Høyre har vært for en anerkjennelse hele veien, men vi mente at tidspunktet for anerkjennelsen ikke var riktig. Og grunnen til det er jo at vi mener at en anerkjennelse som et veldig sterkt politisk og diplomatisk virkemiddel må komme på et tidspunkt der det kan bidra til en løsning på konflikten. Det skrev vi og sa vi i merknader sammen med Arbeiderpartiet så sent som oktober i fjor. Og når vi da kritiserer den beslutningen på grunn av tidspunktet, så er jo ikke det en kritikk av å anerkjenne som sådan. Vi har vært veldig tydelige i vår kritikk av Israel. Vi har vært akkurat like klare på at de nå går over alle grenser for bruk av militærmakt. De skiller ikke mellom sivile og militære mål. De bidrar ikke til å få inn nødhjelp. De bidrar ikke til en proporsjonal krigføring. Men samtidig så har vi fokusert på at summen av ting over tid, for eksempel det å bruke lang tid på å si at Hamas er en terrororganisasjon, det bidrar i det traume som israelerne opplever. Det å, jeg mener ikke om man hver gang skal snakke om gislene, men jeg tror man oftere kan si at vi også anerkjenner
det som skjer på Gazastripa nå, og ikke minst at vi ser at dette har mye å si for Israels sikkerhetssituasjon. Men med all respekt, jeg har sittet i dette studio og mange andre studioer gjentatte ganger og sagt at vi må forstå at det er et stort nasjonalt traume i hele den israelske befolkningen, at det traume går langt utover Netanyahu-regjeringen. Det er helt riktig, men det kan ikke være, det er ikke en unnskyldning for en regjering som rett og slett nå motarbeider en våpenhvile, så tydelig som vi så sent som i går. Nå er det jo til og med Biden har jo nå vært tydelig ute og si at Netanyahu gjør langt fra nok i den saken som er nå. Vi har fått en ny regjering i Storbritannia som på veldig langt på vei har lagt seg på samme linje som Norge har vært lenge. Det betyr faktisk noe hvem som styrer i utenrikspolitikken, og jeg tror denne debatten og denne saken viser at det er forskjell, også på Høyre og Arbeiderpartiet når det gjelder Midtøsten-politikken. Vi er enige om mye, men her er vi uenige, og jeg mener helt alvorlig at vi valgte et tidspunkt, det er ikke noe eksakt vitenskap dette, men at det var riktig å anerkjenne Palestina nå, og det har vi altså gjort sammen med 149 av verdens land. Det er 193 i FN. Vi er faktisk på flertallets side her i et tydelig budskap til at palestinerne har rett på en egen stat. Kort i det til slutt, Ingeriksen Søreide. Ja, det er ingen tvil om at palestinerne har rett på en egen stat, og det er heller ingen tvil om at israelerne har krav på sikkerhet. Men når Netanyahu-regjeringen, som da med støtte fra andre partier i Knesset og i Israel, dette stikker langt dypere enn denne regjeringen, har låst seg i dette våpenhvilespørsmålet, så er jo spørsmålet hva Norge og andre kan bidra med for at den kritikken kan komme inn, for at man kan få en endring på situasjonen og få til en våpenhvile. Det mener jeg at Norge nå har bidratt til at vi ikke kan være en aktør som har Israels øre, og det mener jeg er synd for den prosessen som er nå, og så får vi håpe at det skjer en endring som gjør at det blir en våpenhvile veldig snarlig. Så vi håper at denne regjeringen ønsker en prosess, for det har vi ikke sett noe særlig tegn til så langt.